Gutter! Vi tar en rulledans. En, to, tre. Er du læren? Ja, men det bra det. Så bra, og nå sitter og jobber her. Ja, ja. Nei, se der! Halleluja! Er det noen angst her? Hei! Er det noen angst her? Bare vent, jeg skal ta noe arbeidninger. Hva nå? Veldig kult. Jeg skal bare gjøre en igjen. Nå er det, nå har alle sporet tomme. En god hjemtur. Det var en liten mutefeil. Tusen takk, Tommy. Ja. Hei. Var det bra? Ja, ja. Ja, det var for kult det. Vi klarer å samle videre, vi. Vi får seg videre. Ja. Vi får seg innom der da, så tar vi en kaldøl. Jeg skal ha en kaldøl. Vi skal innom der. Ja, hvordan føler vi oss? Det litt tung starta i dag. Du må kunne si det. Ja, men det Nei, men... Det deg igjen, jo. Hva skal jeg sette deg inn for? Så gjør den der ølflyåsen flyg over høyre din der. Nei, nei. Det er jo et liv, det jo. Ølflyåsvein. Der er det ikke fast. Lasse svaker av stjerner. Ja, det ikke fordi at dere har tatt narko. Jeg blandet deg bare ut her. Men det blå vannet der, ja. Sunn og frisk norsk ungdom drikker blått vann. Real metamfetamin. Rett i glasset. Drikker metamfetamin, da. Så da får vi noe mer å drekke på stabilisator. En forskeri. Forskestabler. Det er de tørsteste gutta i byen, altså. Hardcore. Ikke kjærlig. Nei, vi ikke har med oss. Nei. Hva faen kamera er hvor jeg har gjort av det, da? Hvor blitt av det, da? Det ligger vel igjen på... Østre restaurantavdeling. Så der ser vi hvem som har sittet der i hvert fall. Det forskjern. Det forskjern. Skjenkeren. Og det han. Det han. Det var ikke meg. Kun der, kun. Ja, her vi kommer oss inn da. Å, fy til helvete, Nico. Nå løper vi litt. Hardt attack. Jeg er glad vi sparte den buen der. Sugerøret kan vi riste når vi kommer på noen. Ja, vi må det. Jeg tar på flygesteden. Det er siste snutt. Det er siste snutten. Nå driver vi og venter på at de skal sveise en trapp til vi kommer ut av fly. Ja. Vi får jo håpe de klarer det. Heldigvis har vi god tid. Ja, det er mulig mye strøm på sveiseapparatet. Det er derfor det tar så lang tid. Sveiseren. Sveiseren. Sveiseren er ikke kommet ennå. Sveiseren, kan ikke du bestille noe sveiseapparat da, så vi får igjen denne trappa? Jeg har ikke tid, da. Jeg må drikke, jeg vet. Åja, forslitt. Det må bli noe forskjell. Get me on the boat with a coin in his mouth and a ball. A payment to take